Vi har jo veldig mye forskjellige unger hos oss, og mye unger som syns at livet er vanskelig. Å komme inn til en stor, trygg, varm, god dølahest som snur seg og humrer, og som er så imøtekommende og inkluderende å bli, det er beste miljøarbeideren i hele verden. Man kan ikke få noe bedre enn det. Jeg jobber som ridelærer og miljøterapeut ved Søndre Ås Gård og Miljøsenter. Her har vi 25 hester, og 20 av disse er av de særnorske rasene. En nordlandshest, fjording og veldig mange døl. De er allsidige hesteraser, alle tre. Dølahesten har kaldt hode og varmt hjerte. Nordlandshesten så kaller man den sterk, allsidig og ekte. Fjording har vi alltid hatt. Alle må ha en fjording. Det magiske med hesten er at den ikke dømmer. Den ser deg for den du er her og nå. Og hesten holder på alle hemmeligheter.